Heisan, da skal vi gjøre det slik. Vi har prøvd oss med en livestream, men har hatt litt sånn internettutfordringer her i dag. Så dermed så gjør vi et opptak i stand, og så legger det ut på Facebook og på YouTube. Sånn. Og det vi skal snakke om, det er altså, det er Cantal, eller Cantal, kalte det kanskje, og Cheddar. Og grunnen til det er at enkelte sier jo at Cantal var den første Cheddaren. Og så er det jo visse grunner for det. Jeg vil tro at det er en franskmann som har sagt noe slikt. En brite ville vel sagt at Cantal er en kompi av Cheddar. Og så skal vi la den diskusjonen ligge. Men jeg har grunn til å tro at utifra det jeg har lest meg opp på, at Cantal er en eldre ost, en cheddar, i hvert fall som vi kjenner i, mens selv om navnet liksom sånn er like gamle, men så har det seg slik at Cheddar var nevnt første gang i 1635, tror jeg, og Cantal i 1643, så litt lenger siden Cheddar var nevnt. Men det er bare det at Cantal var det kjent under navnet Fum, og er det delvis i dag også, i Auvergne, men kjent under Fum lenge før den var omtalt som Cantal. Det er litt sånn varmt her. Men hvorfor skal det i hele tatt være grobunn for å si at Cantal er den første cheddaren? Og det har litt med produksjonsmetoder. Og når man lager cheddar, så er det noe som heter cheddaring, eller cheddaring heter det, som gjør at man lager ost på vanlig måte. Man kutter ostemasse, og man drenerer, og man tar ostemasse over i formet, og man presser den, så tar man det ut, og så stabler man det opp på hverandre, gjerne i sånn firkanter, i sånn kube. La det stå over natta eller der omkring, og så maler man det gjennom en kvern, rett og slett, og så putter man det i formet igjen. Og det gjør man i Cantal også. Og det har de gjort lenge. Siden tidenes morgen. Over 1000 år. Så i fjellområdet i Frankrike er det jo sånn sett to måter å lage ost på. Du har alpemetoden som der man koka i anførsel ostemassen. Man varmer ostemassen og myser opp til 55, 56, 57, 58 grader kanskje. Og så tapper man av mysen, og det er for å få ut enda mer myse fra ostemassen, og så over form og pressing og salting og alt det der. I Auvergne har man brukt denne her cheddar-metoden også, at man tar ostemassen, man øser den opp og over i formen, man presser av og til, så, ja, presser, og så tar man det ut, og så maler man det og salter og over i formen igjen. Og det er det samme måte som man lager cheddar. Og for så vidt Cheshire til dels, hvis det ikke tar helt feil. Så der er på en måte sammenhengen. Og så ser det jo for så vidt litt sånn like ut da. Jeg skal se om vi får et nytt kamera her, ja. Det her er Cantal. Ser sånn ut. Og det her er Cheddaren, ser slik ut. Og cheddar med en veldig vanlig feil. Og det skal ikke dere være redde for. Det er veldig mange cheddar som har litt sånn sår inn i sånn, og det er ganske vanlig. Cantal kommer jo fra Cantal-området, det er altså i sør i Auvergne, sørvest for Lyon, nordøst for Toulouse, nordvest for Montpellier, ja. Tror jeg, og rett sør for Clermont-Ferrand, så da har dere altså i det sydlige delen av Massif Central, så da vet dere akkurat hvor den osten kommer fra. Mens cheddar da kommer fra samme sett, i alle fall dinne cheddaren kommer fra samme sett, det er Montgomery's, og der er jo tre veldig kjente produsenter av cheddar i samme sett, det er Montgomery's, det er Keens, og det er Westcombe.
Og så lager man jo cheddar alle mulige andre plasser. Så når det gjelder cheddar da, så er det tre navn dere må vite. Det er ikke Montgomery's, Keens og Westcombe. Først er det Joseph Harding. Det var på en måte han som fant opp cheddaren, og han lagde, eller skrev boka Practical Aspects of Cheesemaking, som kom ut i 1859. Og som på sett og vis ble en bibel da. Og så litt senere, sånn for rundt 130 år siden, så vokste opp ei jente som het Edith Cannon. Hun begynte i ystelære hos sin mor når hun var 12-13 år, og var en fullbefaren yster før hun var 20. Og hun er vel kanskje den som har funnet opp eller utviklet den moderne cheddaren, slik som cheddar skal være, og som vi kjenner når den er ordentlig, og ikke man har fusket med den, så er den søt som karamell. Det skjer også, liksom sånn. Men det er ikke cheddar, for å si det sånn. Og den tredje som er viktig å ha med seg, kanskje ikke så viktig som Joseph Harding og Edith Cannon, det er Dr. Frederick J. Floyd. Nei, ikke Floyd, Lloyd. Som mer hadde vitenskapelige tilnærminger til cheesemaking, til ysting, da, liksom sånn. Mens Edith Cannon hadde de fingrene og i nasa og for så vidt hele kroppen, for liksom sånn, hun sensa når mysa skulle få, når osten skulle løses opp, når koagelet var klart og alle mulige sånne ting, så liksom sånn. Mens Frederick Lloyd, han var med på pipetter og dråper, telling og sekunder stå på klokken hvis de hadde det for 130 år siden, litt sånn, litt der. Så det er Edith Cannon som har ære for cheddar som vi kjenner den i dag, liksom sånn. Så er det mye å si om cheddar og historie og sånn, og noe har jeg nok sagt før, men vi kan jo begynne å smake. Og da er det liksom sånn. Jeg begynte med Cantal. Veldig sånn fin søtmelk duft av den. Kan være greit å kna litt osten sånn før du spiser den. Den er veldig smudrette. Men nå får du litt varme i den, så du får litt mer sånn. Veldig tydelig saltpreg. Og det var jo litt med disse ostene fra oven. For vi fikk mye salt fra Middelhavet, som de brukte. Og du kan si at Roquefort er jo ikke så langt unna, så de leier på en måte litt under den samme skjebnen. Sånn. Apropos, hva drikker man til cheddar og for så vidt Cantal? Altså i Auvergne så drikker vi rødvin fra Auvergne, lokal rødvin, som er lett og frisk og fruktig rødvin. Til cheddar så kan du godt drikke eplemost. Epler og cheddar er som på en måte hånd i hanske. Sorry. Ja, fin, lang smak den sitter i en da. Fra Cantalen. Sånn. Montgomery's er jo en litt mer moderne utgave av cheddar. Cheddar skal være litt sånn jordlig, litt kraftig, det har litt pepper. Har du sødmen, så har du pepperen. Litt sånn skarp. Man snakker om sharp cheddar. Det vet jeg. Det her, det er nydelig godt. Og det er så inderlig, mye mer anvendelig enn på hamburgeren. Kan bruke den til så mye, men det er klart, altså, laget ostesmørbrød og mye annet.
Brødskive, litt Worcestershire-saus, cheddar, og så bare smelter det. Men nå er det litt Worcestershire-saus på. Slik at du får på en måte den rette. Så sånn er det. 12 måneder gammel den her. Cantalen, den er mellom 3 og 7. En såkalt entre-deux, som betyr at han er mellomlagret for 30-20 måneder, så har du Bjei, som er over 8. Og så husker jeg ikke helt hva den yngste heter. Det er for så vidt ikke så viktig. Det er minst interessant fordi den er ung. Så du bør i hvert fall ha en entre-deux mellom de to, altså mellomste osten da. Og det var den, det står entre-deux bakpå her. Så det er lett å se. Ja. Nå fikk jeg med litt sånn klåtband. Cheddaren er jo såkalt klåtband, og alle vet ikke, men mange tror at det er noe britene har funnet opp. Det er det faktisk amerikanerne som har gjort. Og det var en litt sånn gave tilbake, fordi at de kom jo over og besøkte han Joseph Harding og lærte hvordan man skal lage cheddar. En amerikaner som jeg tror hette Xerxes eller noe sånt, og så husker jeg ikke et navn, men det er ikke så farlig. Og han reiste rundt til forskjellige cheddar-produsenter og var jo imponert over kvaliteten på cheddar i England i sommer sett. Rette tilbake. Og på en måte lang historie kort, han industrialiserte, satte opp den første fabrikken som var upstate New York. Resten er på sett og vis historie. Etter hvert så var det fryktelig mange ostefabrikker eller meierier i staten New York. Og på en tid så eksporterte de vanvittig mye billig, dårlig cheddar til Storbritannia. Helt på å ta knekken på hele det britiske cheddar-ystinga. Før de på en måte fikk summa seg og vunnet tilbake herredømmet, for de hadde en vesentlig bedre cheddar, men også vesentlig dyrere. Og av og til så priskongen er ikke så nøye med kvaliteten. Det er bare prisen er så det. Så, og cheddar har jo, altså, jeg tror 58% av alt ostekonsum i Storbritannia er cheddar. Så det er jo litt sånn som Norge og Norvegia og sånn. De er jo vanlige mennesker, de også. Og det meste av det igjen er jo industrialisert. Cathedral Town. Cathedral City. Nei, Cathedral Town. Et eller annet også. Det er en stor industriell cheddar. Ikke nok god, men det er sånn. Ja, så Cantal. Kjempeflott. Litt saltere enn cheddaren. Produsert på samme måte, mer eller mindre. Lagret litt forskjellig. Kommer litt forskjellig størrelse. Cheddar er jo en stor ost. 30-40 kilo til hjul. Eller sylindra. Så det var jo et argument for at de skvisa ut de kvinnelige ysterne i sin tid. Det var for tung for kvinner å håndtere. Så for historisk sett så er det kvinner som har laget ost. Men det ble en slutt på etter hvert. Og et av de høyst vikarierende argumentene var at osten var for stor. Det hadde lempet 40 kilos cheddar i årtiet uten at det var et problem. Men når menn begynte å skulle jobbe i ysteria, så kunne ikke de ha kvinnelige skjeper. Så feil kunne de ta, men det gjorde de altså. Så det var det. Så det ble litt sånn amputert, litt kort og litt sånn om Cantal og cheddar, men det var to gode oster, uansett hvordan man snur og vender. Altså for de som ønsker det krangle om hvem som kom først, om det var Cantal eller cheddar, liksom sånn. Det har jeg ikke tenkt å legge min så mye bort i det. Så, ok. Takk for nå.